En som heter Egil Hartberg, som jobber på Høgskolen I Innlandet, har gjort en ganske fin, og det en av de få gangene jeg synes bullet points virkelig virker. Han har gjort en ganske fin indeling av alle elementene som ligger I den norske dybdelæringsdefinisjonen. Bruke nok tid på å utvikle varige forståelser og ferdigheter, sentrale kunnskapsområder, metoder og uttrykksformer innenfor og mellom fag. Øve på å anvende det en har lært på ulike måter, I kjente og ukjente sammenhenger, med stadig økende kompleksitet, der ligger progresjonsbiten, individuelt og I samspill med andre, og alltid reflektere over egen læring. Når du deler på den måten her, så kan du I veldig stor grad egentlig bryte ned den type kunnskap som jeg viste dere, som lå I How People Learn-rapporten, og som de tre slidene som jeg har valgt å gjenta også her, fordi det altså kunnskapsgrunnlaget, det internasjonale kunnskapsgrunnlaget for fagfornyelsen. Denne kommer også på våre, og jeg har klarert med Egil at jeg kan bruke den her hos dere selvfølgelig. Vi skifter jo, eller utveksler litt erfaringer gjennom dette samarbeidet I desentralisert kompetanseutvikling. Til syvende og sist, sant, så kan vi jo si at vi kan tegne verden svart-hvitt. Og dette da knyttet til Keith Sawyer sin modell om overflatelæring og dybdelæring, eller det han kaller instruksjonisme, altså at læreren liksom instruerer I denne liksom tradisjonelle klasseromsundervisningen, mens dette da representerer noe nytt. Men dette jo som bildet indikerer, en karikering. Og det ingenting av dette her som jeg har sett på en måte I klasserom når jeg har vært rundt og studert nå. Dette karikaturen. Men samtidig så dette ofte det digitale argumentet knyttet til den tradisjonelle klasseromsundervisningen og dybdelæringen I rødt på den siden. Så må dere ha en sånn diskusjon. Hva det egentlig når vi går bort fra den tabloide versjonen at vi faktisk gjør på vår skole I dette spennende mellom to ytterpunkter, sånn som det trukket opp her. Og da skal jeg ta en modell som jeg så vidt var innom forrige gang, og som da knytter seg til eleven som produsent. Fordi, og nå snakker jeg meg gradvis inn på den siste delen, nemlig hva vi har sett I det forskningsprosjektet som jeg har drevet på med, mens dere har drevet eget arbeid mellom workshopene. Det var jo en del av avtalen. Det å produsere og presentere innebærer at du skal ende opp med et slags sluttprodukt, hvor du demonstrerer den kompetansen du har opparbeidet deg I et kortere eller lengre undervisningsforløp. Og det det viktigste, så kommer det en del refleksjon rundt hva vi skal gjøre når vi publiserer. Det man ofte kaller digital dømmekraft. Og det var jeg litt inne på også forrige, med kritisk tenkning I forrige uke. Med liksom hva man skal være kritisk til da. Men I denne modellen med frihetsgrader, så har jeg blitt ganske observant når jeg ute og ser på prosjekter, I hvilken grad, særlig her, elever kan velge både hvilke digitale verktøy, egentlig hvilke programmer og uttrykksformer, og ikke minst her, hvor mye læreren på en måte skal bestemme, og på hvilket nivå plutselig eleven finner mye mer enn det læreren egentlig hadde tenkt I første omgang. Det såpass mange elementer knyttet til å ha særlig prosjektarbeid, at det kan være greit å tenke hva det man skal bestemme fra skolens side I lærerteamet, og hva skal elevene kunne være mer frie på. Så vil dette med digitale verktøy selvfølgelig være noe styrt av hva slags lisenser skolen har når det gjelder valgmuligheter for elevene. For du kan ikke velge å bruke hvert digitalt verktøy på nett. Det har litt med GDPR å gjøre og sånne ting, og det problematisk. Og da vender jeg da til denne siste delen og de siste 20 minuttene før vi skal ha pause. I den desentraliserte ordningen så sies det at vi skal jobbe forskningsbasert.
Og når vi da ønsker å ha en workshop om dybdelæring og digitalisering, så knytter vi sammen to forskningsområder. Det første er jo det jeg jobbet mye med sammen med dere i første workshop, og som jeg håper dere har spredd nå videre i lærerkollegiet. Hva som er forskningsgrunnlaget for fagfornyelsen, hvis du går til læringsteori, hvis du går til 21st Century Skills, hvis du går til The Learning Sciences, som er altså de tre hovedgrunnlagene. Men på digitalisering, hvilken forskning skal vi gå til da? Det stilte jeg meg selv spørsmål om. Og når jeg skulle jobbe med så mange kommuner som hadde valgt så mange forskjellige løsninger, så snakket jeg da med skoleeier i dette arbeidet vi gjør med å melde inn hva vi synes er viktig, og sa at hvis jeg skal jobbe med kompetanseutvikling på digitalisering, så er jeg nødt til å ha et kunnskapsgrunnlag som ikke er internasjonalt og kanskje 5 år siden, eller 7 år siden, eller 10 år siden ble publisert, liksom før iPaden, for eksempel. Men jeg må ha noe som er lokalt og som er oppdatert. Så mens dere har arbeidet med kollegaer og det første budskapet fra disse workshopene, så har vi satt opp et prosjekt med 10 ungdomsskoler, hvor vi er i 2 klasser på hver skole, i 5 forskjellige kommuner. Og 2 av FUN-kommunene er med på dette. For det er nettopp da vi kan begynne å se på sammenhengen mellom dybdelæring og digitalisering. Og da vender jeg tilbake til Semyon Papert. Her er nemlig boken hans. The Children's Machine. Rethinking School in the Age of Computer. 1993. Altså, digitalisering i skolen er ikke noe nytt, og diskusjoner rundt digitalisering i skolen er jo heller ikke noe nytt. Forrige gang viste jeg Skinner sin learning machine, 1956. Den var digital på en annen måte, men den hadde masse premisser i læringsforståelse, som har levd til langt ut på 90-tallet, og egentlig helt fram til i dag. Men nå skal dere se hva Keith Sawyer skriver når han refererer denne klassikerkilden. Her henviser han til Papert, som jo nettopp bruker digitaliseringsdiskusjonen for å diskutere den gamle skolen og den nye skolen. Og da kaller han den gamle skolen for instruksjonisme, hvis vi skal anglofisere et engelsk ord. Og da sier han at instruksjonism prepares students for the industrialized economy. Altså det var forrige århundrets didaktikk og skolekultur. Men i dag, og her kommer premissen, se hvor mye som ligger innebygd her. The world today is much more technologically complex. Jeg tar det på norsk, ja. Og økonomisk konkurranseutsatt, eller ja, drevet av konkurranse, det sånn jeg tolker det. Og dermed så duger ikke denne formen å undervise på for å skape studenter som kan delta i denne nye formen for samfunnet. Det er ikke sikkert alle dere er enige i det premisset. Og det er ikke sikkert at det går an å tegne opp sånn som jeg gjorde med den der røde og hvite skriften. Den der veldig tradisjonelle og den veldig fremoverlente. Men det ligger på en måte et mulighetsrom her når man tegner opp og karikerer på den måten. Og det er det mulighetsrommet jeg vil at skal være en del av diskusjonen. Men det bygger altså på en kobling mellom dybdelæring som en motsetning til instruksjonismen, som man mener var typisk didaktikk og undervisningskultur i det forrige århundret. Så finnes det, tror jeg da, mange gode mellomposisjoner her som er god undervisning. Og det er det det går an å se på hvis du faktisk drar til et klasserom. Så denne her, og dere finner dette åpningskapitlet veldig enkelt på nett, hvis dere bare googler frem også, kan være lurt å lese 3-4 sider rundt. Vi har gjort det med skoleledere i andre kommuner, som en slags øvelse, og det er, tror jeg, utrolig bra som en del av grunnlaget. Vi kommer også til å lage noe om dette i den nasjonale ressursen, fordi at på Universitetet i Oslo skal vi ansvare for den modulen som dreier seg om dybdelæring. Så kommer vi til å høre det igjen da. Så den engelske ble altså denne. Kanskje er det blitt litt sånn sammenblanding.
Men det kan være lurt å vite at det er dette som ligger i bunn, og i bunn så ligger da et premiss som stammer fra en digitaliseringsdiskusjon som er internasjonal og som er cirka 30 år gammel. Da har jeg lyst til å ta dere med hit. Hva det vi gjør for noe når vi gjør et forskningsprosjekt? Vel, det skiller seg fra det mange av dere helt sikkert har jobbet med, at lærere kommer og har en praksisfortelling. En praksisfortelling er en selvrapportering på hva man gjør, og noe man synes egentlig man fikk det ganske godt, og som man gjort kanskje 2-3 ganger med forskjellige klasser, og justert litt etter, og så sier man til andre kolleger, det her funket ganske bra. Det skjer jo ukentlig, heldigvis, og mer. Man ikke sin egen lykkes med inne i dette klasserommet. Man deler og sprer kunnskap. Det som skiller da forskning fra det, det at vi gjør dette på en systematisk måte. Vi ser på praksis gjennom å bruke noen helt spesifikke verktøy på forskjellige steder over tid. Vi ser på 20 lærere på 10 ungdomsskoler i 5 kommuner. Vi intervjuer om teknologibruk og undervisning. Vi har observasjon av minst 4 undervisningsøkter på hver skole. Vi har 2 observatører som skriver hver sin type observasjonsnotat. Og vi har et videokamera som filmer enten helklassesituasjonen, hvis det er helklassesituasjon. Men veldig ofte har vi endt opp med å filme noen elever som snakker sammen, fordi det er gruppearbeid, pararbeid eller en eller annen form for individuelt arbeid. Så vi har også observasjon i løpet av noen uker nå. Vi akkurat midtveis når jeg står her i dag. 400 elever i 16 ulike klasser. Og klasser også litt vanskelig, for klasse på en skole kan være veldig stor, mens på en annen kanskje på en halv klasse, som vi følger over tid. Så intervjuer vi cirka 150 elever i grupper. Så vi intervjuer alltid cirka 15 stykker på hver skole, minst. Dette en estimat, dette tallet 150. Vi skal presentere dette første gang på NKUL, hvis noen er kjent med den konferansen. Det en konferanse i Trondheim som har gått i 30 år. Og det gjør jeg da sammen med en ny kollega som heter Bjørn Bolstad, som noen sikkert kjenner fra Ringstadbekk, og som dere kan høre på senere i dag. Og så gjør vi også en presentasjon av dette prosjektet på skolelederdagen 13. september. Det den som finner sted på ILS på Universitetet i Oslo. Den kommer til å handle om digital teknologi. Og ha forskjellige perspektiver på det. Men det som mye mer interessant enn akkurat hva som skiller forskningsprosjekt og hvordan vi har satt opp fra vanlig praksisfortelling, jo egentlig hva det vi ser. Vi tror ikke at prosjektarbeid noe nytt i norsk skole, men vi tror at digital teknologi har gjort det mer sømløst å kunne gjøre prosjektarbeid. Det gjelder både samarbeid på lærernivå og på elevnivå. Og spørsmålet da selvfølgelig i hvilken grad åpner den digitale kulturen på din skole for at samarbeidsformene kan endres og at undervisningsformene endres for elevene. Spørsmål 1. Klasseledelse, masse diskusjon i mediene. Og så har jeg skrevet lite problematisk, men det sikkert noen som har provosert der, for de ser elevene sine hele tiden på andre ting enn det de skal. Og her må jeg være veldig, veldig forsiktig, fordi at vi har ikke systematisk analysert alle gruppeintervjuene med elevene enda. Vi tar de opp, sant? Og så transkriberer vi de, og så går vi gjennom og ser tematisk hva vi ser. Men jeg har, bortsett fra 3 gruppeintervjuer, så har jeg gjennomført alle sammen, så jeg har det til en viss grad sånn i huet. Og det mange sier at det en eller annen sånn opplevelse i starten med den dingsen du får, enten det en Chromebook eller iPad eller sånne ting. Og når, vi på ungdomsskolen nå, sant? Så de som forteller at de har hatt det gjennom hele ungdomsskolen, eller for så vidt fikk det på slutten av barneskolen, de sier at det der var et problem mer før, men det i ferd med å gi seg. Samtidig det en polarisering der noen elever som utmerker seg mer når de nærmer seg slutten av 10. klasse, og som på en måte kobler seg av, og som på en måte det like ille med. Men de utgjør da et lite, lite mindretall. Slik elevene rapporterte meg i gruppeintervjuene. Så det en kjempefordel at elever ikke glemmer bøker, eller skriveboka, eller sånt. Alt på ett sted.
Og selv om det finnes lærebøker i mange av de klassene vi har vært i, så brukes de i mindre grad. Noen ganger så ligger de bare på skolen. Slik at det der å ta med seg bøkene, glemme de, ikke ha det med, ikke få det til, det oppleves ikke noe særlig i disse klasserommene. Viktig premiss, sant, er for dette prosjektet at alle skoler vi på har jobbet med en-til-en-teknologi i minst ett år. Og så ønsker vi å se på de lærere som av skoleledelsen ble valgt ut, som liksom begynte å få det til ordentlig godt i sin praksis. Glemte å si det innledningsvis. Og så ser vi vel at papirbaserte læremidler på en måte finnes, men brukes veldig selektivt, og ikke nødvendigvis en til en med elevbok, men altså at det er en ressurs egentlig bare for læreren, og så hentes det ut akkurat de delene som er nødvendige. Så sier likevel en del, jeg tror jeg kan si særlig jenter, men det kan også være fordi at i 10. klasse så er det nok en dominerende gruppe med jenter som er skoleflinke, eller mest opptatt og stresset før prøver. Men noen av de sier veldig tydelig at når vi nærmer oss prøver, så må jeg sammenfatte, og da må jeg bruke blyant eller penn når jeg skriver. Fordi at når jeg sitter og skriver på iPaden, så husker jeg ikke så godt. Det er jo sånn som noen forskere er kjempeinteressert i, men vi har altså ikke verktøyene i dette prosjektet her til å kunne måle læringsutbytte, og i sånn sett si om det er sant eller ikke det de selv rapporterer. Men det jeg kan si da, sant, er at det er mye, mye mer komplekst enn det alt dere leser i aviser om digital satsing, og alt dere på en måte ser i særlig digitaldiskusjonen om læring og læringsutbytte, som vi så på sist. Så har jeg noen utdrag fra lærerintervjuer, som jeg bare lyst til å dele med dere. Dette er en lærer som har jobbet 6, 7, 8 år, vært på en skole før, og nå er på den skolen hvor prosjektet er gjort. Og dette har jeg ikke forskning på, men jeg har jobbet mye med lærerstudenter, og jeg har jobbet mye med lærerstudenter som er i et program som heter Teach First, jeg tror jeg nevnte det sist. De er helt ferske, de blir kastet ganske rett ut i skolen, og de klamrer seg til læreboka, som en slags garanti på at de liksom får gjort det de skal. Men denne læreren her, sant, etter noen år, og kommer på en skole hvor man jobber mer prosjektbasert, så forsvinner på en måte behovet for å ha noe fast, og læremiddelkulturen blir mye mer kompleks og varierer mye mer fra prosjekt til prosjekt og fra fag til fag. Samarbeid. Her er jeg på en skole som bruker Google Disk, men på mange andre skoler det har vært, så er det helt klart at OneNote har seilt opp som en favoritt på måten du samarbeider. Og da er det viktig for de som ikke er ordentlig godt i gang med å ha hele teamet eller trinnet på OneNote, at det blir satt opp riktig, slik at man ikke håper å si, jobber på tvers av den måten programmet er lagt opp på, selv om det er relativt åpent. Og det er det mange skoler som har fått godt til. Så hadde jeg noen kaker forrige gang, og da bygde jeg på norsk forskning. Jeg sa, sånn jobber vi i norske klasserom. Og så viste jeg til prosjekt fra 2004, PISA+. Jeg viste til sammenhengen mellom undervisning og læring. Det var gjort sånn ca. 2008-2010. Og så viste jeg til et prosjekt som heter ArkApp. Og så sa jeg at det er relativt likt. Halvparten av tiden er helklasseundervisning, hvor læreren stort sett snakker 2/3 av tiden alene. Og det andre delene er gruppearbeid og ganske mye individuelt arbeid, særlig et fag som matematikk. Og her, og dette er ganske betegnende for flere av lærerne jeg snakket med, selv om dette er fra én. Delte gjerne opp timen i to, og det var det jeg da hadde med fra norsk forskning. Dette er da én person, mens vi hadde da noen 100 timer video som sa det samme. Nå er det annerledes. Masse ulike sekvenser, kanskje så mange som 5, og til hver lille undervisningsdel så er det en liten samarbeidsbit til undervisningsbiten. Dette er ofte da elever som er vant til å sitte i gruppe, slik at det å bli satt i gruppe ikke nødvendigvis betyr liksom pizza og kos, og nå er det fritt fram, men at man faktisk har fått
seg en struktur og ikke minst en innarbeidet læringsstrategi hos hver enkelt elev som sitter i den gruppa. Og så det en ting som jeg stusser på, ikke har vært mer oppe i de digitale debattene som jeg har vært vitne til. Systematisk lagring. Vi egentlig antageligvis ganske dårlige på det selv også. Men tenk om vi i 5. klasse kunne lage nesten en slags nasjonal mal for hvordan man lager et filnavn, slik at hver enkelt elev i Norge kunne lagre, finne igjen dokumenter, skjønne hva et dokument inneholder, og ikke minst at læreren som fikk tilsendt 105 dokumenter fra de tre norskklassene den læreren har, da inneholder det filnavnet, og du kan med en gang se bare på filnavnene, hvilken elev som sendte inn, hvilken oppgave det når dette blir gjort. Fordi at hvis vi lager oss skytjenester her i landet, hvor vi faktisk kan lagre de uttrykksformene og produktene som demonstrerer den kompetansen hver enkelt elev har fra, la oss si, 5. klasse og opp ut videregående skole, så har vi jo en vanvittig portfolio-mappe å vise til når det gjelder ulike uttrykksformer vi har fått lov til å arbeide i et digitalt miljø for å demonstrere kompetansen vår. Slik den så ut i 5. klasse, slik den så ut i 8., i 10., og i andre år på videregående. Tenk om du kan høre etter lydfil på hvordan du snakker engelsk i 6. klasse når du går engelsk i 1. år på videregående. Teknisk mulig. Mange kommuner arbeider med det. Vi må få til en overgang mellom kommune og fylkeskommune på lagring, men det bør ikke være noe problem. Men da må folk kunne klare å finne inn fila si og vite hva den heter. Og da bør den ikke hete Tom 87. Og hvordan vi skal gjøre dette, vet jeg ikke helt. Men jeg tror at det bør være en del av den nasjonale ressursen som er knyttet til fagfornyelsen. En slags sånn nasjonal dugnad for en bevissthet rundt filnavn. Slik at de i hvert fall har et rasjonelt system internt på skolen. Det litt jobb. Når vi driver på med store forskningsprosjekter, har jeg vært en del av de, da har vi ofte et sted mellom 400 og 1000 filer som vi da har liggende på en sånn sikkerhetslagring på. Og min jobb har vært de siste 10 årene å sette opp det systemet. Og vi hadde nå på formøte i dette GET-prosjektet en gjennomgang med alle forskningsassistentene på akkurat hvordan filnavnet skulle se ut, og det helt bestemt. Ikke noe slingring. Fordi hvis vi vil ha en fil fra 8. trinn, så kan vi søke da bare i alt vi har. 8. trinn, underscore, underscore. Så får vi opp alt på 8. trinn. Eller lærerintervju, LI, underscore, LI, underscore. Får opp alle lærerintervjuene. Kan være greit hvis du har kunnet organisere også da hva elevene kan, som blir uttrykket i digitale dokumenter på denne måten. En liten oppfordring. Dere vet selv hvordan skolens kultur er på dette området. Det nytter vel ikke å åpne en norsk avis uten å ikke ha den debatten, og nå snakker jeg meg inn på det dere skal oppleve etter pausen. Anne-Britt Gran slapp en liten nyhet fra en stor undersøkelse, som ikke er en skoleundersøkelse, men en kultur- og medieundersøkelse om lesevaner i Norge. Og sa det at 16-20-åringene leser cirka sånn som 60-åringene når det gjelder preferanser. De ønsker seg papir. 2% av befolkningen av 15-19 svarer at de foretrekker å lese skjønnlitteratur på iPad. Nå er det jo ikke akkurat det å lese skjønnlitteratur på iPad som er det man gjør mest i skolen. Og mange skoler som jeg har vært på, dette er ikke da systematisk forskning, men bare en observasjon, de satser på skjønnlitteratur nettopp som en bok, og har mye av det, samtidig som de har iPad. Men når sånne ting kommer, så blusser det der skjermpapir-debatten opp. Og det er innmari vanskelig å vite hva man skal mene. Men siden vi møttes sist, så kom det en utrolig interessant meta-review. En meta-review er sånn som Hattie lagde på kjempemange områder. Her er det kun studier som kan måle læringsutbytte mellom en gruppe som har brukt skjerm og en annen gruppe som har brukt papir når de gjør en oppgave. Så du har en pretest, hva kunne elevene fra før, og en posttest, hva kan de etterpå, og hva slags medium har de lest på i læringsprosessen.
Og den veldig anerkjent, og den relativt stor. Den ser sånn ut, og du kan finne, tror jeg, hvis du går på UiO sine sider, så ligger det en sånn før-publishing-versjon av den ute. Men den har i hvert fall denne lista, som selvfølgelig helt umulig å lese, men dette da samtlige studier på venstre side, og så en indikasjon på hvilken vei det slo ut. Og så har du et nullpunkt, og på denne siden av streken, så det positivt. Spørsmålet selvfølgelig bare, det papir eller skjerm som skal stå på denne siden av streken? Hvor mange gjetter papir? Hvor mange gjetter skjerm? Og det var veldig mange, vet ikke. Papir. Men, og så kommer det masse men. Disse studiene gjort på hovedsak studenter, det i hovedsak gjort på PC og ikke på tablet. Hva slags tekster har de lest, og så videre, og så videre. Men interessant å se allikevel, og Tove Frøne skal etter pausen komme mer inn på det når det gjelder akkurat lesing, dybdeforståelse ved lesing og dybdelæring, som har vært vårt begrep. Men det en del ting å ta med seg fra det her. Det ikke sikkert at alltid man skal jobbe på skjermen. Mange elever sier at de blir slitne, det kjenner vi også fra tidligere evalueringer, både i Bærum og nå også i Asker kommune. Men så sier de samtidig pragmatisk, sant? Det en del av livet vårt, og det også en del av utdanningsvirkeligheten vår. Så selv om disse resultatene her sier at det papirbaserte på en viss måte slår det digitale, så det helt urealistisk å si at man ikke skal jobbe på digitale devices, altså på iPader og Chromebooks og PC-er i skolen. Men selv om da en del av studien faktisk også gjort på de som født inn i det digitale, så ser man at ikke det nødvendigvis blir digitalt innfødte, slik at skjermen som medium så å si på en måte blir borte som noe som hoppas vi forstyrrer. Og det fordi at en digital tekst kanskje noe annet enn en statisk printet tekst.